Hei hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag tenkte jeg at vi skulle ha en liten storytime. Det har jeg aldri gjort før, så dette blir spennende. Jeg har en liten video, nei, det har jeg ikke. Jeg har en liten historie som jeg ønsker å dele med dere, som kanskje kan være interessant. Jeg vet ikke, vi får se. Ok, det var jeg, og så var det 4 eller 5 andre, jeg husker ikke helt. Vi drev og kjørte rundt. Det var på en fredag eller lørdag i sommerferien som var. Ja, vi driver og kjører rundt da. Klokka er sånn 11:30-12, tenker jeg. Og så bestemmer vi oss for å kjøre til en skole som vi pleier å være på, fordi det er benker der, og da pleier vi bare å sitte der og slappe av. Vi kom kjørende dit. Så kjørte vi gjennom skolegården. Og ja, vi kjørte ikke fort. Det gjorde vi ikke. Men jeg og en annen kompis av meg, som har YZF, vi har jo effektanlegg, så vi lager jo litt sånn lyd, ikke sant? Og da, ja, tenker ikke noe mer over det. Og så stopper vi. Han ene som jeg kjørte med, han har ATV, en ganske svær. Og på den skolen, der er det en sykkelløype. Med ganske masse sånne små hopp og dumper og alt som er, ikke sant? Så han med ATV-en, han tenkte bare, ja, den der skal jeg kjøre i. Så han gjorde det, og vi sto på siden. Vi 4 andre eller noe sånt, ja, der ble det grønt med en gang. Og imens han driver og kjører rundt på den, så ser jeg i speilet at det kommer en mann gående. Så jeg snur meg, og da ser jeg han begynner å jogge. Og så bare, ok, så vi bare står der og venter på at han kommer fram. Og så ber han ene kompisen min om å skru av sykkelen sin. Så kompisen min, han skruer av sykkelen sin. Og det han mannen gjør da, han tar nøkkelen hans og putter den i lomma. Og det skal han også gjøre med meg, fordi han sto rett ved siden av meg. Men sykkelen min var skrudd av fra før, så jeg tok bare og tok ut nøkkelen selv og puttet den i lomma mi. For det er faen ikke greit, ass. Når folk tar nøkler og sånn. Mannen var i sånn, jeg husker ikke helt, jeg hadde noen 45-50 år, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men det er noe rundt der. Og han begynner å kjefte på at vi kjører for fort og sånn, at vi kan kjøre på små barn. Han sa han hadde barn som leka der. Klokka var jo sånn 11:30-12. Hvordan? Hvordan foreldre er som lar barna sine leke? Fordi ettersom at de leker på en lekeplass, så kan de jo ikke være gamle. Hvordan får de lov til å være opp til sånn 11:30 og være ute der? Det var jo litt mørkt ute, kan man si, ja. Så jeg skjønner meg ikke på det. Men mannen, han gidder ikke å gi tilbake nøkkelen, som er kameraten min sin, da. Så han andre som jeg kjører med, han blir selvfølgelig forbanna, og det skjønner jeg veldig godt, og han, jeg husker ikke helt om han gikk av sykkelen eller ikke. Men de begynte i hvert fall å diskutere. Her er forresten den skolen. Og det var borti, det er den hvite bilen her. Der skjedde det. Ja, så de begynner å diskutere. Alt mulig greier. Om at han ikke har lov til å ta nøklene. Og han bare, ja, jeg har allerede ringt politiet. Politiet kjente nok godt i han, tenker jeg, for han så jo gæren ut, rett og slett. Diskuterer de, selvfølgelig. Og så bestemmer jeg og 3 andre. Ja, vi drar i hvert fall, så blir det 2 stykker. Han som diskuterte med han fyren, og en annen. Og vi stikker, og så parkerte vi litt. Vi kjørte litt da, så stoppet vi. Mens de andre sto og pratet med han fyren, så møter vi på de 2 andre litt senere. Og da forteller de at han hadde hentet hunden sin.
Og så begynte jeg å gå mot dem med hund. Hva faen? Og da sa han der kompisen min som pratet mest med fyren bare, ja, er det så jævla tøft nå? Nå som du hamrer jeg i hund og greier. Og da sa han gjerne mannen at nei. Men tar jeg hjelmen, så kan vi ta det bak husgjørene her. Og det verste av alt er at jeg tror kanskje han mannen hadde faen meg gjort det. Han så jo klinger han ut. Håper ikke at mannen ser denne videoen da. Men ja, han så litt gæren ut, så han var ikke drept, ass. Han hadde tenkt å banke også noen greier, jeg vet ikke helt, ja. Men det var i hvert fall det jeg husker. Jeg tror ikke det skjedde så veldig mye mer den kvelden der. Hvis dere likte videoen, så trykk liker. Abonner hvis dere ikke har gjort det allerede. Hvis denne videoen her blir godt likt, så lager jeg en til. Jeg har en historie til på lager, som skjedde her om dagen. Som er, ok, den er ganske morsom. Den er mye bedre enn denne her. Den inngår mange sure folk. Mange sure gamle damer. Politi og veivesenet. I skoletida. Særer! Jeg må takke alle sammen for over 1000 abonnenter. Jeg hadde et lite mål om å klare 1000 innen skolestart. Og jeg klarte 1000 på første skoledag. Så det er jo... Oi. Ja, det gikk som planlagt, det kan man si. Så hvis du ikke har sett min forrige video, 1000 abonnenter spesial, der er... Da burde dere gjøre det. For der er det... Der er det fyrverkeri. Kos dere! Ha det bra!